Starten på våre spennende eventyr oppe i skyene starter på en enkel blokk, og fra den gang så har jeg utvidet, utvidet og utvidet. Masse forskjellige dyr har ankommet himmelparadiset ifølge av flere spennende villagers med ulike navn. Men det har også vært en god del mobb som har prøvd å ta over øya. Jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen til episode 5 av Minecraft Bomblock. Så ødeleggelsen etter forrige video, den ble litt større enn det dere ser her. Altså det er noen blokker som mangler litt her og der, men også hva kan man forvente etter et sånt svært monsterparty de kommer etter meg og ønsker å ta livet mitt her. Men i alle fall nok om det, forandringen fryder, og se hva jeg har satt på, folkens. Jeg har satt opp enda en ny øy, for jeg har store planer for denne episoden her som vi skal ta oss og gjennomføre. Vi skal ta oss og slå opp en cobblestone-generator, som også har en blacksmith. Jeg kommer på et sånt sinnssykt fett design, så jeg glemmer vilt masse til å bygge dere. Her ser jeg for meg at jeg ønsker egentlig en hestestall, og så videre oppover her, så tenker jeg skal ta oss og kjør på med å lage et hus for en pandabjørn der. Hva trenger egentlig pandabjørn til? Det har jeg ingen bestandelse, men noen vil ha dem. Ja, det vil jeg. Jeg vil ikke spare på alt jeg har, unntatt ting som er totalt ubrukelig, som forferdelige lamaer og... Ja, altså, you name it. Altså, er ikke det her natt? Vi må seriøst lage en klokke, ass. Hva mener den? Er det natt eller dag eller hva er greia? Kan jeg bare legge meg og søve, eller? Tada! Så da har vi fikset dere der. Nydelig. Og da er det bare å kjøre på med å fortsette å ødelegge dere nydelige blokken som vi har her i midten. Og så håper jeg virkelig ikke at det kommer noen blazes eller monsterpartier, eller på hva enn i alle fall. Altså, et morderisk party. Åh, enn en lammete! Yes! I love you! Oi, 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 oi! Det var oi, oi, oi! Og så må jeg, seriøst, jeg må finne ut en løsning på det der, altså, det der går ikke. Jeg må finne ut en løsning på det der, for det der er bare tullet. At de kan hoppe over sånn det der. Altså, brorsan! Hva er det der? Alright, now we're talking, eh? Now we're freaking talking. Digg å få en sånn windskritten, da. Kanskje vi får et hode også, men det... Nei, det gjør vi overhovedet ikke. Men i hvert fall, det er lov til å drømme. Kanskje vi får et hode inn her? Ja da, det gjør vi. Åh, det er snurlig her. Det er snurlig spooky, scary skeleton. Altså, du får sagt det, ass. Så vet du hva, folkens? Vi trenger cobblestone, og det med en eneste gang. Så vet du hva jeg tenker du tar og kjører på med? Vi bygger en cobblestone-generator. Pronto. Så designet på generatoren, det er skitlett. Altså, jeg kødder ikke. Alle sammen kan det her. Det er veldig kompakt, det er veldig enkelt. Så kjører dere ned en siste, og så kjører dere på med alle fall med å ha to vegger her. Et sign som går her nå, og så rundt her, så kjører vi det sånn som det her. Frum, folkens. Jeg er ikke så veldig flink til å forklare, så jeg må bare vise dere. Learning by doing, sant? Hoppers, som skal gå direkte inn til kista. Vi har stairs. På siden her, cobblestone rundt, men ikke i den der, for her skal det være en strip utlogg, rett og slett for at når du står her og miner, så tar det lengre tid å ødelegge den her enn du gjør med for eksempel en pickaxe. Hvis det for eksempel har vært cobblestone, så går den altså bang. Altså på 5 sekunder så er vi her. Vann skal inn hit. Nei, altså kødder du, eller? Så her nå, folkens, her har vi en water source på hver eneste stair, og det er veldig viktig. Fordi det vi skal også gjøre nå, det er veldig crucial, så vi sier at det er veldig viktig at dere gjør det. Så labbøtte her nå, og så labbøtte her nå. Vi skal altså unngå i alle fall at dette skal bli obsidian, og det blir det ikke. Jeg tror i alle fall at det blir det ikke så lenge vi har sånn her. For nå, vi tar også ødelegge stenene som er her, så det blir i alle fall ødelagt, eller hopperen snapper det opp før i alle fall lavaen gjør det, som vil si at alt sammen går i hopperen og rett ned kista og bare bing, bare boom. Da har vi kommet sånn, og så, folkens, så enkelt er det. Etter noen timer så er vi endelig tilbake og se på hvor svært det bygget her. Altså det ble litt større enn det jeg trodde, men altså fy flate, den her er sykt badass. Så da i bunnen her, la meg få gi dere en liten sånn tour her nå, så har vi da en cobblestone-generator. Det visste dere for noen få sekunder siden på hvordan dere lager. Veldig, veldig enkelt. Gå rett ned i kista. Easy peasy lemon squeezy. Og så har vi på høyre siden her, her har vi da blacksmith-området. Her skal vi selvfølgelig ta også kjøre opp da i bricks, men jeg har ikke noen bricks. Jeg brukte opp absolutt alt jeg hadde av bricks igjen på dette huset her, og så nå ser det også
også så er det veldig mye andre som blokkes med her, som for eksempel den her oransje sandstone. Vi har også noen armor stands som står rundt omkring her, vi har litt flower pots, vi har også vår upgraded gear, smithing table. For oppi her så har vi da første etasjen, som er da litt sånn lager egentlig, litt sånn storage area. Men så har vi også den delen her, og hvor kult har det vært hvis du har slått opp en enchantment stand her. Det har vært dritkult, et enchantment table med bøker rundt og hiv og hoi og liv og redd. Det tenker jeg har vært dritkult, så det er det også jeg ønsker å gjøre. Og så har vi også selvfølgelig vår fantastiske, nydelige utsikt fra våres tårn her. Så enchantment table går i midten, og rundt her så fyller vi da opp med bøker. Skal vi se her nå, om jeg har nok da, si. Sånn, og da har vi på noen level 24. Æsj, vi trenger mer. Seriøst, trenger vi seriøst mer etter der. Nå da. Yes, endelig. Og hva får vi? A breaking 3, effektive fortune 3. Kødde du. Perfekte enchantninger. Altså, jeg kunne ikke bedt noe mer her. Kødde du med meg? Men en annen liten ting, det som også var planen her med den blacksmithen her, det var jo å få opp en anvil så vi kunne liksom reparere ting og gjøre ting bedre. Oi, se her er jo Batman-skelett nå. Altså, hvor kom du fra? I alle dager, alt det å lyste på. Planen var liksom å få opp en anvil som skulle stå her for å reparere det sammen, men det som blir at jeg har jo brukt opp absolutt alt av iron på alt av iron tools. Jeg har en chestplate, jeg har lanterns. Jeg har brukt iron som jeg skulle ha vært ganske rik av det. Men det er jo ikke sånn i det hele tatt. Trenger vi ikke like så sinnssykt mye iron heller for å lage en anvil, men jeg er ganske drøy. Dyr altså, spesielt når man kun har muligheter for å da ødelegge bare en i blokken her. Oi, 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 snakk om oi, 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 har jeg for mye godsaker. Men nå har jeg en lavbrukt, jeg tror kanskje jeg har enda en i, nydelig. Det er fantastisk å få inkludering også. Men jeg tror jeg har enda lavbrukte i, jeg tror jeg har to stykker nå til sammen. Som vil si at jeg har fått muligheten til å få to obsidian til, som vil si at, vet du hva, da kan vi ta og så dra til nether. Så jeg krysser fingrene, folkens. Jeg krysser fingrene for at det ikke blir the end. Sjansen er veldig ganske stor, men jeg virkelig håper på at det ikke blir the end. Og vi taler ned fra 3, 2, 1. Let's go! Og det blir idyll! Wow! Altså, hør her da, folkens. Det her er jo faktisk nydelig. Vi har fått på oss 8 nå. 8 av 10, synes vi har to faser igjen. Og her kan vi få alt av fantastiske greier. Vi kan få kaka, vi kan ha gullerot, vi kan få melona, iron horse armor, leather horse armor, name tag, saddle. Ja, det er jo sånn ille, vet du. Det er jo sånn ille å se emeralds. Her ser iron, diamonds, redstone. Å, det var akkurat det jeg trengte. Det var akkurat det jeg trengte. Dirt og se her da. Biralis, hive. Hva det er for noe? Daven! Hvor jeg skvatt? Og hvorfor alle sammen er så irritert på meg? Men altså, nå har vi nettopp vært av nedtema. Jeg har fått masse nedrørskraft. Se der, folkens! En spider jockey! Det er lengst som skjedde, ass! Så vi har 4 nedrørskraps, og 4 ancient debris, som vil si at vi har muligheten til å... Hvordan var det man gjorde her, han? Var det sånn, da? Jo, det var sånn, kødda. Men i alle fall, jeg skal holde dere litt igjen med pinebanken her nå, for før vi tar oss og gjør det, så skal jeg ta og sette opp vår fantastiske mob farm, som skal ta oss og være her. Ja da, så da folkens, da er monsterfabrikken ferdig. Skulle du kalle det mobfarm, men sier det at monsterfabrikken hørtes jo egentlig mye mer fetere ut. Det som tok lengst tid med alt det her, vet du hva det var? Det var å finne et design, for faen, det var vanskelig. Akkurat nå så har jeg også en god del av dere her hestene der. De er seriøst overalt. Forbi der så har jeg også lama, jeg har også æsla, og så vanlige hester. Men det store spørsmålet er, fungerer den? Og ja, det gjør den selvfølgelig. Jeg mangler noppers, jeg har ikke så veldig mye iron igjen. Skal vi se, har jeg egentlig lagt noe her? Jeg tror ikke jeg har lagt noe her. Nei, jeg har ikke det. De kommer i hvert fall ned her. Noen døver ikke. Og da er det egentlig bare å slå dem, og da er det å kollekte alle XP og alt av godstaker man kan ta oss og få. Men som jeg sa just da, jeg må klare å lage et sånn hoppersystem her, så jeg kan bare ta oss og åpne her, og så har jeg litt en hoppers eller noen kista, en eller annen plass. Jeg kan samle alt sammen, så jeg kan gå rundt omkring og hele pakka. Men i hvert fall, det fungerer.
fungerer. Vi har string, vi har gunpowder, fikk vi også en armor shovel for en eller annen grunn nå. Og nå videre over til det jeg sa vi skulle ta oss å gjøre, og det er selvfølgelig å ta oss å oppgradere ting til netherite gear. Altså, jeg har allerede laget en netherite pickaxe, for at det trenger vi. Jeg må også få tak i en mending bok. Men siden vi har 11 diamanter, så tenker jeg å være så gæren og kjøre på med å lage en diamond chestplate. Oi, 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 skjedd der, ja. Ok, kjører på i alle fall med lapis, 3 stykker. Cover me with diamonds. Deilig. Kom igjen nå, gi meg noe godt her nå. Unbreaking 3, protection 3, vet du hva? Det er faktisk ikke så gærlig. Det er faktisk ikke så gærlig i det hele tatt. Hopper vi ned her, slenger den i netherite blacksmith table, et eller annet. Netherite chestplate, unbreaking 3, protection 3. Og der, vet du, come on, sjekke på her, folkens. Da kan vi ta av oss den andre chestplaten som vi hadde her i ved. Ta på oss netherite chestplaten vår. Og så, selvfølgelig, kan vi ta oss og sette den her chestplaten. Skal vi se, sette den der egentlig, så ser den ganske bra ut da. Men siden vi har så mye leveler, så tenker jeg at, vet du hva, vi tar oss og enchanter resten også. Nå som vi først er her. Rett før vi skal avslutte episoden, så må vi ta oss og enchanter resten det vi har. Og jeg maskerer på egentlig en bue. Flame, påvrive. Ikke dumt. Øksa vår. Unbreaking 3, effektive. Fantastisk, jeg elsker det. Og så Unbreaking 3, Bane of Arthropods IV. Ok, ikke akkurat sånn, hva skal jeg si, den beste enchantmenten kunne få. Men den er helt grei. Altså, jeg husker ikke, men nå må jeg bare søke på Google her nå. Grindstone, altså, her ser du ikke min erfaring med Minecraft, sant? Det var en grindstone, vet du, ok, den som lager sånn den, ja. Den er jo egentlig ganske relativt enkel også. Så da trenger man egentlig bare en stone slab, i alle fall følge recipeen som i alle fall jeg så. Så da har vi sånn, sånn og sånn. Og der har vi en grindstone, nydelig. Den kan vi ta også plasser ut borti her. Vet du hva for nå? Nå tar jeg til plass igjen her i stedet for deg. Her blir nyplassen. Her skal egentlig endmillen være, men det blir her. Sånn. Går tilbake. Får ut en XP tilbake også. Veldig, veldig lite. Kom igjen nå. Gi meg noe enda bedre. Knockback 2. Jaja, men uansett, for en episode, folkens, altså, fy flate, vi har kommet oss langt, og jeg gleder meg ekstremt masse til neste episode, for da skal vi ta oss og gjøre noen kule ting. Jeg skal ta oss og lage noe som er ikke tradisjonelt i det hele tatt. Jeg skal ta oss og lage en hestestall med et klokketårn i. Altså, det kjente å være crazy, det kjente å bli gærent. Men i alle fall, det er det som jeg digger. Tusen takk for sånn videoen, ta så legge den som topper på videoen. Hvis du allerede ikke har gjort det, kommenter under i kommentarfeltet hva du synes. Abonner på kanalen hvis du heller ikke har gjort det. Følg meg på Instagram, følg meg på Snapchat. Bli med i Discord-kanalen min. Alle linker finner under i beskrivelsen. Snakkes vi snart igjen med en ny video. Alright, shoutout, guys.